viktig å komme rundt på kantene, prøve å få slått inn mot nederlenderne. Om dette laget har noen svakheter, så er det jo hodespill, og vi har straffespark! Vi må ha straffespark, ja, etter 8 minutter spill. Norge har fått straffespark på den tellingen. Hij kan zomaar doorlopen, ongedekt aan de binnenkant. Ik ben heel eens met dommer dat het was een strafspark. Was een gul kort ook voor Blind in den situatie. Får we mål nu, så har we den öppningen we bare kunne drømme om. Og Rekdal. Door een benutte penalty met 1-0 van de jonge Noren verloor. Chetiel Rekdal, spelend voor Lierse, meldt zich voor de penalty. En hij scoort midden door de goal, 1-0 voor de Noren, na minder dan 10 minuten. En dat is een dikke tegenvaller voor het Nederlands elftal. Zo met een gang kampen begint, zo waren we in de tappen. Bare opretthold disciplin in den formation, så kan dette bli skikkelig moro. 1-0 til Norge over Holland, eller Nederland. Van Basten, en meget god ball mot Bergkamp, kommer rundt, og så enkelt er det. En flott passning fra Van Basten til Bergkamp, og det er 1-1, og det var bare vel... Tegen het nietige San Marino, toen de Noren hier vreselijk huis hielden en met 10-0 wonnen. Van Basten, Bergkamp. 1-1 moet het zijn, het is 1-1 na 1 minuut. Buitengewoon makkelijk loopt Dennis Bergkamp daardoor. De verdediging van de Noren. Som ikke har den samme påskeherskelsen og leser ikke situasjonen på samme måte. En flott enkel prestasjon. Strandli! Våkent gjort av Strandli, men så mister han ballen igjen. Koeman oppassen gelijk weg, Strandli. De boer in de problemen, Jacobsen.
Koeman herstelt het, maar niet echt lekker. En het schot van Sørloth brengt de Noren op 2-1. En zo gebeurt wat al een kwartier dreigde de Noren. Skåringen av Göran Fortet, han har vært en av de beste på banen idag. Veldig artig for han. Se her, det Koeman som spiller til Göran, og det gjør han etter at Mini Jakobsen presser. Og Norge, dere, leder 2-1 etter denne skåringen til Sørloth. Andre menn så door. En så dreigt hier in Ullevaal. Dat wat er al een tijdje zat aan te komen, namelijk verliezen.